Hei hei folkens, og velkommen til min her på min kanal. I dag skal jeg vise hva jeg fikk til jul vår. Det gleder meg veldig mye til. Og det gleder meg veldig, veldig mye til. Jeg skal vise hva jeg fikk av mine veninner og sånt. Før de fleste YouTube sier en disclaimer-forklaring her nå. Jeg lager din video for å ikke syte. Jeg lager video på grunn av kanskje... Jeg synes det er litt sånn koselig å se på sånne videoer. I romhjul og sånt, kan få tips og tips til å gi hva man kan gi jula i neste år, hva man kan ønske seg. Dette er liksom ikke noe som skryter det jeg har fått, og det er liksom... Det er ikke poenget med det nå, synes jeg. Og jeg synes det er veldig bare koselig å se på disse videoene her, og bare se tilbake hva jeg har fått. I 2021, og i fjor har jeg sett tilbake altså hva jeg fikk i 2020. Så, det er videoen fra i fjor, så jeg kan linke faktisk det. Og følg meg på YouTube, Insta og TikTok. Så du får mine hender, men jeg tok på selvbruning, og det ser ikke folkens. Bare, sorry. Nei, men jeg tror hvis jeg klarer det, let's go. Ok. Jeg starter igjen fra foreldrene mine da. Og det jeg fikk, det er som... Hvis dere så vloggen fra i går eller noe sånt, så jeg at jeg fikk meg en ny kamera. Det er da et kamera Canon Hovershot SX740HS. Det er 4K, det er med wifi, det er med bluetooth, og det er med flipskjerm. Jeg ønsker med kamera med en flipskjerm for å kjenne om jeg har fokus eller ikke. Og det er din art til YouTube og sånt, og når jeg så kan ta bilder med til Instagram min, og når jeg filmer vlogg, jeg filmer vlogg på det meste året rundt, mange vlogger. Så det er liksom litt deilig å ha et vloggkamera. Det jeg ønsker meg mest da, det var egentlig et vloggkamera til jul bare. Ikke noe mer, bare sa at foreldrene spurte meg hva jeg ønsker meg, da sa jeg meg, nei, jeg ønsker meg bare en vloggkamera, basically vloggkamera. Så her er det vloggkamera jeg har. Ja, så er det PowerShot sin, ja, den her, Canon. Jeg ser meg faktisk ny fordi jeg klarte å ødelegge det i sommer en gang. Og da følte jeg bare, trengte en ny vloggkamera. Dette er mitt gamle vloggkamera. Det er ikke mye flipskjerm, så er liksom det som irriterte meg med det. Det vlogget han har hatt i 6-7 år. Og det som irriterte meg, det er at jeg ikke kunne se. Jeg var liksom irritert når jeg redigerte. Og kanskje ikke var i fokus. Når jeg måtte filme om igjen, for jeg får kanskje ikke filme av det. Og da er liksom... Nå er det litt sånn greit, og nå synes jeg det er mye bedre kvalitet på det. Jeg kan se om jeg har fokus i det. Bare jeg kan se så sykt mye, og det er mye bedre innstillingen til seg. Og så føler jeg at den fokuserer bedre på prøvestadet og bildet der, og på toppnivå liksom. Så det kommer her hvis jeg har fått også mange spørsmål hvilken kamera jeg bruker, men jeg brukte egentlig det her. Men nå har jeg Canon PowerShot SX740HS. Så hvis jeg lurer på hvilken kamera jeg har, så har jeg det her. Jeg har jo alltid hatt Sony, og nå har jeg Canon. Og det er liksom, for eksempel i fjor så ønsket jeg meg ringes fra foreldrene mine. Og det fikk jeg, og det setter jeg veldig stor pris på. For liksom hvert år så ønsket jeg meg liksom, eller... Så ønsket jeg meg liksom ting til YouTube, til min sosiale medier, sånn. Ja, så det som sagt irriterte meg med dette kameraet her, er at jeg kunne ikke se... Liksom, jeg kunne liksom ikke se... Om jeg filmer, om jeg var fokus, og det liksom irriterte meg når jeg redigerte. Så jeg var glad at jeg fikk en kamera, ny kamera forresten, og med et flipskjermkjern som jeg er i fokus, eller da ikke. Jeg setter her som det var som jeg fikk med deg det, så var det et gorillapod som jeg fikk. Jeg har en liten større gorillapod, men jeg fikk en veldig søt mini gorillapod som jeg kan sette med kamera sånn, som er liksom perfekt når jeg ser på reise, men jeg kommer til å ha en litt større, med kraftigere gorillapod. Dette er fra Yobi, tror Mila også det. Og jeg synes det er veldig fint på å ha veskaler, dere skjønner. Og så en sånn her veske da til kamera, som er liksom greit også når jeg skal reise og sånne ting, så kan ha den sånn opp. Ja, dere skjønner liksom. Så den gangen er veldig takknemlig for. Og så er det så fint. Det var egentlig den hovedgangen var, og det var litt dyrt å ha mye på den, så da. Ja, men mamma... Jeg fikk penger fra mamma en gang. Og da kjøpte jeg meg... Eller fiksa... En sånn genser her.
Eller kollegenser er det kanskje. Den fra H&M i small, og den er veldig baggy. Og den koster liksom rundt 75 kroner, og dere skjønner hele pakket der. Og jeg tenkte, jeg kan kjøpe en picnic, og så kjøpe julegave i samme genser til mamma, og det gjorde jeg. Så jeg kjøpte en prikkelig genser til mamma. Så det er egentlig den gensen her. Det var veldig sånn, jeg ønsker meg også en kollegen, så det var greit å få. Og jeg liker veldig godt kollegenser til Gina. Men jeg så det på H&M, hva salg? Måtte jeg kjøpe det da? Og så så jeg en annen genser fra Divided, som det er en sånn ungdomsmerke da, til H&M da. Og det er en sånn fin crop genser i blått. Det ser lilla ut på her, men det her ser litt blått ut, og det er veldig fin. Jeg så at noen på TikTok hadde, og jeg føler på TikTok hadde den genseren her, nå var det litt sånn gul. Ja, i hvert fall, jeg synes det var genser var veldig fin, og det la veldig fint på meg, og jeg har veldig lite farger av gensere i skapet, så det er veldig sånn greit å få litt farge, synes jeg. Og så fikk jeg, altså forresten, jeg fikk jo gav også fra Marius, så det viser snart. Men jeg har en liten venninne fra Gudrone fra fjor, vi har egentlig fortsatt kontakt, og da vi skulle dra på en gang spise før. Det ble lukta her, basically, på gjessen, og det ble egentlig, eller, det ble ikke lukta, men det ble sånn, det ble nest, det ble mistenkt mye, og det måtte være så mye personer, og så mye personer, og så mye personer, jeg skjønner hele pappa der. Så da tenkte vi at vi dropper det i desember, kjører sånn på julebord, hele pappa der, og dere skjønner. Men det gjør vi vel på nyåret, så det gleder meg veldig viktig, det gjør jeg bare sånn. Og for resten på det, jeg fikk også penger, eller jeg fikk også det kameraet for dem kjøtte meg, spleiset også med resten av familien min. Ja. Men nå skal jeg vise deg hva jeg fikk av Amal. Det er en del til ting. Det første, det er sånn fikk alt som å kjøpe på normal, vet jeg. Så, ja. Så er det sånn liten pannebånd. En sånn basic hvit pannebånd, og sånne pannebånd. Ble veldig glad av denne ståret, bare bli glad å få sånne pannebånd, for det er liksom greit. Og når du slager min hulmerrutin, er det noe som sminker deg, så bruker de. Så det her bruker jeg egentlig på det meste hver dag. Jeg har fått se med en sånn prikk fra Make & Make, en fra Dugle som jeg kjøpte i sommer. Så det her får jeg bruke mye av hvert fall. Og så fikk jeg to neglelakker! Altså, jeg elsker å få neglelakk, fy fader. Og i sommer ja, så kjøpte jeg meg to neglelakk også fra Maybelline, er det fra. Dette er Colorshow 60 sekunds neglelakker. Det er fargen 77, som heter Nebline. Sånn skikkelig sånn fin. Fin rosa farge. Ja, sånn skikkelig fin. Rosa farge vil jeg si, så den synes jeg er litt sånn fin på. Ja, dere skjønner. Og så fikk jeg en veldig fin sånn nude farge som dere ser. Så den vil jeg må teste ut. Jeg tenkte kanskje jeg skal teste ut litt på den i året. Nå har jeg ikke på nærmere, for jeg orker ikke på nærmere nå. Så det var litt lenge nærmere, så skal jeg ta på de. Jeg har prøvd. Jeg har en i lilla. Og en i blå, og de begge her elsker jeg veldig godt, de er veldig fint filtrert, de tørker veldig fort, og ja, den innhjul heter Love This Winter i 301, og de får du kjøpe veldig billig pill på normal, og det er greie, eller veldig gode i hvert fall. Og så fikk jeg noen skitmas, eller andre som har sted, hvert år, uansett på bursdagen min, hvis dere så hvor fint i bursdagen min på 17-årsdagen min, så viste jeg at jeg omarer jobber masse andre som har sted, og hvis dere ikke ser det, så er den på kanalen min. Hvert i, de siste dag i jul, de har bursdag med hverandre, så jeg gir henne, han synes det var skitmasse, eller han synes det var masse, og henne gir meg det, liksom. Det var greie, da. Så hun ga meg litt forskjellig. To fra Sens, en sånn melon, og en avokado, det jeg testet i fjor, og de gjelder jo av meg i fjor, da. Og de er egentlig veldig, veldig gode. Og så, jeg jo har brukt den nå, da, men det er Mikura sin øyemaske. Eyepatches, er det. Og de gjør masse fuktighet under øynene. Jeg føler de liksom gjør masse hvis jeg har fuktighet da. Under øynene, jeg føler kvannet sin langsomt veldig fint på. Jeg bare synes den gjør mye fuktighet da. Og så siste ting jeg fikk av Marle, det er veldig fin øyenskyggelighet på det. Sånn dere så dere en blogg med. Så den er, nei, det er sykt fint.
Så det har jeg faktisk brukt på litt på øynene i dag. Sånn at dere vet det da. Men det palettet her liker jeg veldig godt. Altså det er spice som jeg synes er veldig fint. Og jeg synes bare det palettet her var helt nydelig. Det var egentlig det jeg fikk jo. Jeg håper dere likte den her. Jeg er veldig takknem for alt. Det er noe sånn skryt. Som sagt, fra foreldre min har bare sett meg i kamera i år. Og så har jeg bursdag til den, så nå må jeg tenke bare frem til bursdag, og det er liksom det er bursdag april, liksom. Så det er ikke lenge til, men jeg vil takke dere for, altså, må jeg lurer på om det kommer noen andre videoer i romhjula, og det kommer vel neste uke, så kommer det vel to videoer, og så starter vi et nytt år, og jeg gleder meg veldig mye til å drive med YouTube på denne året her, og filme videoer og vlogger, og kommenter ut til folkens hva slags videoer vi ser i 2022 av sånn vanligvis vlogger, hvilken site dere vil se, så enkelt det. Så håper dere til videoen, ta oss til tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen min, og med sannsynligvis så snakkes vi i neste video, så var det neste video. Så blir jeg glad i dere, selvfølgelig er jeg veldig glad om alle deres kommentarer følger. Kommentarer. Så, ha det! Yet for days.